the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone. An actor out on loan. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride. Her nå er vi på vei på opp til toppen på store Austanbotn din. Nå går det der fremme. Ja, nå er vi i hvert fall på rett vei. Ja. Her har vi resten av hørungene. Kommer vi fra Vestre, Østerbotten til der borte. Ned Eggen der. Og opp igjen her. Ja, jeg ser det. Så gikk vi på venstre siden av snøen ute i bildet. Der har det vært utsklidningsulykker med dødsfall. Men i år eller nå er det i hvert fall bedre forhold enn det har vært. Sånne uheld. Og nå er toppen helt i bakgrunnen der. Jon jobber med balansen. Baler med balansen. Her ser vi utsikten. Det er langt ned på alle kanter, men det er fortsatt grei og trygg egg å stå på. Da klatrer vi videre. Vi kjenner Østerbotten til en mulig traversrute. Baksiden av kammen. Opp bak der. Fyre på lengder. Nede var ryggen. Ja. Opp igjen. Jon, gratulerer, du er på toppen og får en utsikt. 1833. Og det er 14. juli allerede. Her er utsikten vi har fra toppen. Se. Det er vanskelig å ha kamerastøtt i stor balanser. Ja. Der har vi vel Søre. Vi kom derfra. Så er det
Dette tror jeg er den luftigste toppen i Jotunheimen. Her er det rett ned. Her er sikkert 600 meter ned i hvert fall. Og så har vi... Veldig vanskelig å holde kamera stabilt. Ja. Ok. Da, Jon, da skal vi snart gjøre det klart å trekke det tilbake igjen. Det er... Hva var du het, Øyvind? Øyvind, jeg er på toppen. Hva sa du? Jeg hører ikke hva du sier. At det er en helt fantastisk dag. Ja. Vi kunne ikke fått det bedre. Og så er det en helt utrolig, jeg har aldri opplevd finere utsikt enn dette her. Ja, det er knall. Neste er storen. Det hadde vært lett og gøy klatring hele veien. Norges fineste utsikt her. Her er jeg i dobbelt forstand et høydepunkt i livet. Sant, Øyvind, du er klart til å komme tilbake nå. Ja, ok. Over and out.